Jerusalem, 24. mai, år 37. Ta var 120 menn og kvinner samlet oppe i en rommet oppe over i hatt. Det hadde alle avgjørst å fylle oss ved Jesus. Det hadde avgjørst å vite ikke at livet akkurat liv fyrer han som opprysen og fjerne hjem til himmels. Det er boen. Knapple er mye enn det er byen. Spryr det høyre til jobb. Det vil ikke hver enn det kommer. Det vil ikke hver det fer. Det vil ikke hver det hender. Men det høyre doner av sin jobb og narskast. Og det blir herre og det blir herre. Inntil knapple er det kommet så nær at det er rive dem. Og det blir ikke bare til jobb. Det blir reisende ikke som egen suttje og i eldtunken. Som bryter seg sunder og setter seg ene og ene i vår kvart høtt herre. At han at han dagen var løft herre omkant det samme atter. De bo sammen, men den bønnen var vidt til å ombrøyde herre løft så nek at de finner en i vår naturlige styrke er ferdig ut av å vittne Jesus her. Men de husker ikke om er omsøvende retter. Men her heter jo kvidesunde dæver og Jerusalem og her neggfolk. Skulle vi fære ut av gøtene at gjøre dem for skammen? Det var ikke en tanke en gang. Til hendene kraften drev deg til å fære ut at gjøre det som Jesus sier i byen, at være vittner. De fære ut og knapplige ta ut de så at det falt seg i Jerusalems gøten fra ødlen landsperson og landen ut til romerske rysen og samlet i Jerusalem ved seitjen imenskund tungemalen eller dialekten. Og de husker over hvordan skal jeg nå av hende personer som snakker en annen mal som jeg eller enn jeg, og de blir jo bare tåse og knapplige, så tåse vi til det malet som hese folk som gikk av Jerusalems gøten hendene dagen taler av. Og det var vi til at byrja en kolvelting som byrja inni i løyvene så teimen som var samla i hendan dagen og som spredte seg langer ut om byen, som spredte seg ut om muranar og Jerusalem, ut om landsparsen i Judea, ut om Judea og Samaria og Galilea og alla veien inn i Europa og estretter og vestretter, norretter og soretter, så les byrja her hendan kraften etta dune som byrja opp i erva i Jerusalem, spreja seg ut om allan heimen. Og apostel som han enda vi, at Paulus tala i årgods i Rom, og hindravers, sørste året i apostelsøen. Og hindravers. Og nå i 2000 år, hever det året, gynnsje fram, og hindra, og ta fer fram enda det til enda gjerner, ut og i istehåten gjerner, og hindra. Og det er akkurat turer av leikvøtlen. Jeg prædiket etter året. Alt tjekk fram ur skærande i Jerusalem. Inntil det blei fornekvis navnen i Jesus Kristus. Og det byrjar motstøvet henta. Motstøvet byrjar ta i Petur og Johannes heva gjørst han er veldig gjer der heva vi til at grua en mann som hever lemmen alt hans er aloi vi fjørt jo er og man skal tro at der finka det ordel heraklapp fra religiøse leierne men det var akkur øvult motstøvet byrjar og der var forbottner at tala om navn Jesus her i Jerusalem. Og fra fjorda kapitlet i Apostelsøene og fremmet, vi får det akkurat som i sånne syskler. Særlig nå, den første syskleren fra fjorda kapitlet til vi nødvendte kapitlet. Her begynner en motstua, hun begynner nok som mildt, som hun tar seg om senest, en religiøs motstua, hver det er bare forbåttende å tale i navnet Jesus her.
Men han måste han blir härare och härare och svarare och svarare som leder till att människor blir dripen, människor blir tidsen och kort fänkehus, blir kvinnor eller män eller böden. De som tryggvar namn Jesus är får en väldigt mågångt. Men det stäcker inte vittnesbörden. Och det som jag inte visar av i det är det som väldigt, väldigt sannolikande som vi sutsar henta fra 5. Kapitle til vi 19. kapitel. Det tykker du ikke på, at det er nøye fra 5. til 19. kapitel i det. Jeg håper jeg klarer det bedre senest, men jeg klarer ikke noe vel. Men hvis du skulle komme og vågjere, så må jeg spide sin drop. Og jeg husker meg at drie negre sannleikere ur disse helter søvende som ganger fyrer seg i Jerusalem aller først. Og så fyrer jeg sin drop ut om bojarmurarna i Jerusalem, in i Samaria och Judea. Vi såg hur ta och hit här finge motstöv. Bo till god och stäver en rystest av nerver i herrans. De bo inte om att vara sett fri från motstöv. De bo om styrstjö i motstöv. Så det er i 5. kapitlet at innan huset så hendte noen ting fra folken som ville ta ærene selv og ikke gjøre herren ærene. Ta og en lett som om at han gjør alt, men i London held den ikke atter og god ser det. Og til den første offentlige synden som vi leser om i Sankt om Kristus her, og god dømte han av ideia. Og ta vi spela falsk, og vi ikke det her som vi og innast inne, og vi ikke det ekte her. Men ta vi konsekvensene i okra løyve, til at nekv ui okken døyr. Og i samkommende døyr. Så leser vi i 5. kapitlet, her er hoksa meg at tisit opp i det. 5. kapitlet, 13. vers. Lagum lesa 11. vers. Stóru rötte kom alla sankumna og öll vi hördu hettar. Ananias og Safira eru deg. Vi hóndun apostlana voru mong tetsin og undurgjörd mittel fölk. Ta hildi sig á einu hjarta saman i sjúlugang Salmons. Av hinun tar de ungen halda sig at seat heimun, men folk sig prysa ut heimun størlige. Flere og flere som tror løttes til herran, bei menn og kvinner, og i hopa tale. Ja, de bor henne sjuke ut av gøtenar, og løtte de av sønger og bensjer, for at om ikke anna, så tå skudje Peters, kunne bero av summe av heimun, ta han kom. Eisen i bygden og herren og omstreima i fölkje i hopatale til Jerusalem og hei vissa sjuk og sluk som plava våre av åren andon og tei våre hva stender teksten om? Nøkker ødel grøtt det sier teksten jeg finner ikke på en egen sjolver her bænt teksten sier tei våre ødel grøtt. Så hei jeg tro at nå får folk jeg sige fantastisk. Men motstånd var just enda større. Enda større heter. Legg meg ikke til versetjen. Ta og heter avskile at folk som sjuk skulle være grøtt. Kan det er for neka? Hoksa det religiøse. Ta restes høvespresteren og atlet heir og hilde vi honom, sadukera flokkeren og teir var fotler av vreie. Lade hånd av apostlene og sette teir i hitt allmenna fengehuset. Her byrjar en større tøyning. Her byrjar en større motstøva. Her byrjar nega ui religiøs leir som gjer til at vi må gjer et eller annet for å stekka hessene her som vil gjørst i navnet Jesus her. Og angelen kommer og sitter fri her og tar ferdig ut. Hva er det å gjøre?
Det var bænt ut at tala om navn Jesusar vujar. Prinsippet som er suttje i Jesum er etter. Guds ætte er større enn manna ætte. At ættes god er større enn at ættes mennesker. At hugsa hva god man halda om støvna er større enn at hugsa hva mennesker halda om støvna. Vi leser i 16. verset at han restes til modetimen. Les 19. verset for meg. Men Peter og hinre apostlene i Sverige, nå tar det artiklen rettår, ein eier at loja god mer enn menneske. Ein eier at loja god mer enn menneske. Så kanskje anker spyr spørningen, ja, men lær Bibelen ikke at vi eier være iveveldende underskiven. Sier Rombrev 13 ikke det? Jo, det sier Rombrev 13. Men vi må alltid utlæse skriften her og ljøse noen av hva resten av skriften sier. Da sier jeg at det er en godsmær som John Stott sier om heter. Og hvordan vi kommer åkken i det. Om at løye iveveld eller ikke, da det kommer til å tale navn gods. Om iveveldet misnøyder sin gudgivna myndelæga og gjever bå om å gjere det som gud ikkje løyver, etla gjever bå om ikkje å gjere det som gud hever givet okken bå om å gjere, så er det arbeid hins sanna tryggvande å være menneskelig og iveveldnen av løyen fyrir å være gode løyen. Det er ikke som eier å være politisk korrekter. Vi rydde gods. Ja, vi eier å være i veldene og løyen, men det er bænt i måte til som god sier. Så eier vi ikke å være bænt i fire å si det som god har sagt at jeg skal gjøre. Gjøre jeg. Kosta hva det kosta mer vil. Lekker meg selv til å være fjørt. Hva hender det? Hætta atna Gamaliel hefur tala og hefur ráfyrstu vittar. Tar aktan og hann, tar kalla apostlanir innattur og lótut hær húflóndja og forbúið hæmna að tala náni Jesus her, så lótut hær tær færa. Og svo öllar nefnt að lesa forbúið latli að það verð sépa. Så lótut hær húflóndja og svo forar hæm og glægir og svo við er. Det er klar yfir að Petur og Johannes og allir hinir som tala af orguds bóru teg arrunni restna af svona lufi. Jeg var hovflongtur hver fjørde slø vi enn pustje av rytjen. Johannes, som trus og arsettene sæt av ötne Patmos og skriva i oppenberingsene, sæt her og skriva i vi arsettene sæt av rytje. Til han mange, mange år framan undan har jeg sagt, kosta hva det kosta vil, så stande jeg opp for det her som god til å bygge meg gjøre. Jeg vil bensje for å være saksøkt. Jeg vil bensje for at jeg vil tale i motor tog som vi holder i rett å gjøre i akkurat samfunnet. En samkomma. Om vi er samført i at Herren har lagt åknega hjärsta. Og vi lever i en lande, det er bedre å leve i en lande i fyrjun, men om vi lever i en lande hver stjøtten sier at det skulle disigere, så eier vi å være gode løyen, og til brøver og systrar rundt om heimene der, kære brøver og systrar her i løvdene, som bænt nu, vera drypen for navn Jesus skuld, som vera selv som træler for navn Jesus skuld, som vera hovflongt, og bøttene vera rand fra dem for navn Jesus skuld. Og det koster å fylse Jesus etter. Fjørt puskaslø finket her hendene veien. Legg meg ikke til hvordan det er om. Vers 2 i fjørt.
og tær gåu ikkje opphæd a læra kvante i tempelen og i husen og a kundjere evangeliet Krist Jesu. Tær heldur ikkje opphæd sjålten det kostar dem så nekv. Guds ötte er større enn manna ötte. Om etter hver filmer så hei scenen ble svørst nå, og hun er åpnet opp etter, og vi tar tisen inn et annet sted. Da scenen åpner etter, så sørger vi når kvinner tar seg nok så herlige sammen. Og da sørger vi i sjette kapittelet. Og her er en så fantastisk liten søva. Jeg får ikke ha tog i at for å gjøre den. Det er en søva som vi har brukt for å komme atter til. Selv at vi tar seg om lasle i samkommene. Men jeg dreier ikke ut her i det. Og hesten døven tar jeg taler som er vaks, og tar vaks, og tar vaks. Begynner jeg å gjøre den når du taler grekst. Jeg knarrer imot hebreerne, altså gjøre den når du taler hebraist. Om til at antjør terra finner minne enn hinar, antjør, og i daglig ubedingene. Så nu är det knappt tidsen inn i en innanhuses trobeleika i samkommunen som lärarslandet och apostlandet skulle täcka sig av. Det är så omedeliga vägra vi hesen ner och det kallar sig i beskrivna sådär. Nage är större än jaunstöva. Nage är större än jaunstöva. Og i sin jaunstøves tøyen som vi lever i. Trobeleisene er mellom der gresko antjenar og der hebraisko antjenar. Spurningen er, hvordan løser vi denne trobeleikan? Man vil vel løster. Jeg vil ikke komme inn nå til hvordan jeg akkurat han løster. Anner enn vi får en liste av nøvnen og i vers 6 under vers 5 tar velja nokre menn at taka seg av snir. Og hesu or lukka at sankne egla vel. Tar valdu so Stefanos, mann og fullur vera trygg for halle andanum, hernast Philip, Prokorus, Nikanor, Timon, Permenas og Nikolaus. Kvi has nonen her? Ja, det var nokre nonen som Lukas helt var av värsta skriva. Flott nøvn. Kanske skulle finna sån där i hoa kattarna så där. Sitt lätt lamma. Nej. Här är nøvn. Här är tjej nøvn. Det är ödel gräsk. Kommer klantren i mittlen. Det är gräsk och ängen där. Grenja vi inn at det er hebraisk, at det finnes ikke lykke nekv som det er hebraisk. Hva gjør apostlene? Da sier jeg, la dem velge noen greske brøver, jeg løser han den trobeleikken. Det er jo som det slett ikke finnes det her vi. Det er politisk korrekt, det har vi sagt. Ok, la oss nå bytte jant i midtelen. Hebreerne og grekerne, så det kan være vel bytt. Men her sier jeg, la oss leie såles. At de som er kommet ved trobeleggene, slipper løsene akkurat som de vilje selv. Hva hadde nøye? Spurningen er ikke om jaunstøve, og er det noe rettvis bort, og alle tingene her, der sier jeg, det er ikke tid til å være sånn her. Jeg vil jeg, vi lærte det her som sankommer, ta og vi tar imens og strøyest vi som sankommer, kanskje er det anker tjeneste som får mer enn anker andre tjeneste, eller hva det skal være, du bedre har du ikke se det her som jeg vet, men ta og sier jeg, vi har tid til å løse det her selv og leie hatter at det er vel løst. Nøye er større enn jaunstøve. Lærer dette verset åkken. Det er så versene åkken.
i vers 6 i satta kapitlet, etter likla vers, etter likla versen i apostelsøen. År god seg framgångt, og tal lærersvennerna i Jerusalem vaks i ståsen, og store håper av prestene gjør det trunne lytner. Hatt det første, den første verden kan man godt si. Apostelsen 8 sier, til slår vittnum inn til hele andre kjemur, og Jerusalem, Samaria, eller Judea, Samaria, og til enda gjerner. Og i kapitel 6, vers 6, Jerusalem visionen nått. Ta hever alt i Jerusalem hørst båskapen. Trubelagen tann et. Det blir vi å være i Jerusalem. Og nå får jeg et trøst å begynne å komme. En av som mannen som var valgt at jeg kan se av utbyggelsen i middelen av vi er fotler av trygg, fotler av hele andanen, fotler av visdommen, og han taler jo over Guds vid kraft. Og det er Stefanus, vers 8. Stefanus var fotler av nøye og kraft, og gjør det under og stort hetsen mellom folket. Og han kommer i tjekk ved jødene, og han ser det på plass, og han blir beskyldet av fyrir at spotta god, han blir drien fyrir røye, og det enda vi at i kjenda kapittel hever han verje røve, og han røver han tjekk så mye vel tjanon at han har steinet vært til deis. Vi enda denne kapittelen. Det som jeg lærer i ur hese seksjonen er heter Veveren er få krono gods alt og i utjøkken krossen. Stefanos mestur av greskon krona. Krona. Vers 15 leser vi i satta kapitlet. Ta en og atler som Iran sa ut og starte av han, vær anlyd hans herre taimon ens og anlyd av enkle. Hva vær til han? Jeg tror det er dårds gods som har skinnet ut fra honom. Han har haft et eller annet i sin anlyd som har gjort det at her er nega even naturligt iver honom. Her er nega Stefanos iver honom. Her er nega som skynner som han kronar ut av honom. Det som agent hans navn, agent hans liv, det utstrålar fra honom. Og i kjenda kapitlet reiser han seg opp fotler av kraft, fotler av visdom, fotler av heilig andan, og han taler årgods fullkomlige og rattor. Og så kommer vi til endan av kjenda kapitlet. Og her leser vi det vers 5 og trus hans i årene. Han var fotler av heilig andan og hukte alle tøyene opp til himmels. Og han sa dörd Guds och Jesus standa vid högre hand Guds. Stefanus kronan fär egen uppfyll i honom som ber kronorna i vår ötlen. Jesus Kristus som sitter här vid högre hand hasaden där och i himlen. Han ser god fægeren i sønne dård, skynde ut, og han ser Jesus, som han har givet sitt liv til. Sida og i fullkomne hasade, som ber kronene i vrøtlen kronen. Og han visste, at fyrir framman kja mer, at få at her som mitt navn, ei kjennes det av. Skal i jøkken krossen. Og da leser vi det om vi gjør det. Vers 6 og 3, han sier, nå sutt i himmelen er oppnast, og menneskesånen standa vid høyre hånd Guds. Ta rett der herst, hilde for i øyrene, og ta lo på atler av han. Kordan ut ur stenen, og stein av han. Vittnen lødde klæene fra seg i fødene av en unge mann som et. Saul. Og han fall av knæ og røpt i harst. Herre, let deg ikke gjelda for Jesus synd og ta en hette hei sagt. Sånn er han.
Kære bror og søstre, om vi ikke er få kroner gods, så er det ingen annen vever er få henne enn gjennom krossen. Om vi ikke er livet, så er det alltid vi har dødja. Om vi ikke er kommet opp etter, så er det alltid vi har fra nyere etter. Stefanus opplevde det hendt den dagen. Og Lukka skriver, og klæde hans over løgte vi føttene av en mann som heter Saul. Så nå kommer den i 8. kapittel. 8. kapittel har vi givet hans i beskriftene. Då så väl ett just nu. God är inte ahu av åkara komfort. Han är ahu av och i förtapton människan. God är inte ahu av åkara komfort. Han går inte runt och säger, ah, här är det behärligt nu. Är allt okej nu? Cotton no blader. Han är så intresserad av det i åkara liv. Han är intresserad av det i att vi är vittne hans här. Og vi færre ut er kundre evangeliet fyrir heimen som er fortapt i sin heime. Han sa hjärsta brenner fyrir människan som ikkje var hårst evangeliet. Han sa hjärsta brenner fyrir människan som enn ikkje var givet sitt liv til Jesus Kristus. Vi leser i den første versen her beint i 8. kapitlet. Saul samtykte i at han var drypen, altså Stefanus. Ser man det, brast og hør et søkt mot sankene i Jerusalem. Det var alt spjatt om Judea og Samaria. Så det er 1-8 her etter. Jesus har sagt fra begynnelsen av til slutt var vittnemunnet i Jerusalem og i Judea og Samaria. Det var blevet så deilig og behagelig i Jerusalem. Det var så deilig å være i Jerusalem. Vi har vært grunn til å fære ut om Jerusalem. Og Jesus gjev dem en simpel spask i atterparsten for å komme ut om det som de nå knapt har blivit komfortabel. Oi. Og han sender en tøyning inn og motstod inn for å spjære det ut langer enn bare å samles i Jerusalem. Samkommende i Jerusalem begynner den 24. mai og 33. etter Krist. Nu vi det omlai 5-6 år settene. Vi vet at Paulus var frelster omlai år 38-39 her alai. Så hadde jeg 5-6 år settene hver vidt nu det kommet ut i 8. kapittel og suttje hver gang fyrelse her. Jerusalem visjonen var oppfylt og tøyen var nu å komme ut om Jerusalem visjonene. Og det var det som god engste. Hvordan latt er det ikke at deres nøkter vi visjonene her som er bare nå? Nå er vi kommet her til og løftende at det er så deilig å være i skolen her. Det er så deilig å komme her sammen sånn det. Og jeg holder vidt her og det bare så løs. Og god sier vi åkken som samkommer at om tid ikke vil jeg selv fære ut om det er komfort bare nå, så får det foten fra mer. Vi har et grunnsøk her i vore, som er et tømt grunnsøk igjen. Og her får en bygninger å komme. Den bygninger skal være brukt til at ikke løyve åkken å komme i en komfortzone, som vi holder bare alltid så deilig på nå. Den bygninger skal være brukt til at visjonene som har nivå giv i åkken, som god har giv i åkken, skulle spreies langer, langer ut, og den bygninger at man noen få år skal være nekk for løytel. Han skal være karmel om et arbeid som gonger ut i høyvisene, ut i havnene, ut i Førjaland, ut om akkurat ødjar, og lykke til est og endar gjerner. Og han skal være brukt til såleis, at vi ångade tårer å si, er det ikke deilig å være hos bygningene? Det er ikke bygningene å dreie seg om, selv om vi har bruk for det, så skulle vi ut om det. Og jeg vet det, at om vi ikke selv sier at vi må stretje oss ut langer og langer. Vi må sende mer folk ut av trobarmarsene. Vi må være vid til at mennesker være nomen av Kristus. Så færre vid
att vara trusht ut. Och det var kostat. Det var det som hände i Jerusalem. Jag minns vi högst det kom samkommande i Jerusalem helt. Nu har vi gjort det här i Jerusalem. Samkommande växer, det är fantastiskt. Som om att God var livet vid sina visioner. God är ångade livet vid sina visioner. Och som vi följer God i efter så blir våra visioner vi att växa. Och ta så vid är det något till de här visionerna som vi ena försätter oss. Ja, men så säger vi, okej, nu har du kommit här till. Vad är så lejen vi är framöter nu? Och till uppgången till oss som sank om alla tygerna att huxa ut efter och framöter. Och vad Herren kan göra i djöknen och oss. Och så det var spjatt ut. Det enda i Judea och utom Jerusalem. Och det enda upp i Samaria. Det här var folk frälst. Det här som är fantastiskt visen här. Vers 3. Saul förändlar vid samkommande. Han tjekkade först hus och dråas det här bägge män och kvinnor. Och lät det sedde tänka hus. Läggs åt mig till vers 4. De som spjatt våro, tjinko nu och gråto og grænjavå om at Gud skal finne på at gjøre nægge sårt i måtetæmen. Trygg som det var honom i Jerusalem. Jeg vet ikke hva omsetning jeg leser på nu, altså. At det var skrevet omsetning. Hatt det ikke det som teksten sier? Teksten sier såleis, de som spjatt våre og tjengene om og kundgjørte års evangeliums. Jeg mener, selv om de var det tungt og finke motstøver, og det var blæket ut om Jerusalem, krevet her mål. Jo, det finke egen oppfyr, god til Røyesom. Og det kunne gjøre evangeliet oppe i Samaria, som gjør det til at samverger. Johannes 4 sier, jøder hadde ikke vi samverger å gjøre. Nå knapplige, vi har samverger frelster. Og apostlene i Jerusalem hører om kaos oppe i Samaria, folk. Samverger, i meg så hundaner, holde jøter, holde hedninger være frelster. Så leser vi om det i vers 14 til 16. Ta og i apostlene og Jerusalem finket høyre, at Samaria i tidsjøv i året gods, sendte der Peter og Johannes til herre. Ta og der kom her, både her fire teimen, at her skulle få hele andan. Du har ikke fattelen av negrene av teimen enn. Det var best døpt til navn herrens Jesus her. Teir løttet av hendene av teg, og teg fink og heileie andan. Hvor var det så? Jeg må si lære skriften ikke at ta og jeg en teker vi navn Jesus her, så teker heileie andan bostad og en beina ved. Jo, ta lære skriften pura rett. Men hine veien kan andan ikke gjøre akkurat som han vil. Absolutt. Absolutt. Det som er suttje her bænt er et likle år som jeg har talt om over og til året koinonia. Det heldet sula fast vi lærer apostlene og samfellet. Hette hever vi samfellet jeg gjør. Jeg mennes vi samverger som gjør det ikke samband her var vi blå frelster og det som kun til hent og i kyrkjøsøvende bænt her var det at tar forberedt sin egne lei nå som tryggvande og hadde ikke vi gjøtene å gjøre men hele anden som vil køyne nye folk sammen skapet han enleikene og ta felaks hjertemålet sier la meg gjøre det her på en annen måte så la seg at Johannes og Peter kommer og representerer Sankten i Jerusalem la seg hentene av der samfunnets hånd. Og her er anden, kommer i vi der, og innsikler køyne nye. Såleis at einleisen mittelen samverger og gjøter, stendur sterskur, og som samtidig fyrreikar Peter til et enda større sti som får komme til kjøtt, tar han fra noe ut av hedningene. Og det er veldig sannleisende av det som Heile Anden gjør. Spornikken er ikke skulle for å diskutere om når kommer Heile Anden i en person, tar han kommer til trygg, og så videre. Det er ikke det som lukkes rent til og som er hoved til oss om her. Det som han er hoved til oss om her, er til at vi må sammeine til tryggvandet og stande sammen. Og Heile Anden er han som innsikler det.
Så lest jeg ta i folk, komme fra imuskom, bakgrunden og hoksanen og meningen som vi gjør det. Fyre at enleis skal være skapt til okkar i middelen, så er det ikke hva for hoksanen vi har om hvordan imus skal se det sammen, men at hele anden som er i vrokken, og knyter okkar sammen. God damlige. Så kommer det ut 19. kapittel. Omvending Sauls. Han fer opp til Damaskus, og han skal føre folk her til Jerusalem med å sette fengehus. I beskriften som jeg har sett her i hendene. God er ikke bunden av hva du har gjort. Han er avhåver i hva han kan gjøre ut her og i kjøkkenen til. Nå. Klæjene til Stefanus var løgt ved føttene til en mann som het Saul. Og Jesus oppenbærer seg for henne og sier, Saul, Saul, hvor søker du et mer? Og her som er veren, som et Saul, som drev den første kristne, som lei blå uten stegen, gjør det god til apostelhetningene. Sitter du her i morgen og helder god ikke kan bruke til grunn av det som du har gjort uten det første? Lykke mye hver du erst. Lykke mye hver du har gjort. Lykke mye hver du har vært. Lykke mye hvordan du har livs CV ser ut. Så sier Gud, allt av det här som hände utan förstöj kan jag täcka in utan nutöj och framtöj och bruka till en underfullan hot. Inte färre ut det jag hållde att det som är hänt här i förstöjen diskvalificerar till att hända herran och nutöj och framtöj. Han kunde bruka Saul som blev Paulus. Så kan han eisen bruka okkom, lika mykje hver søv okkar er, og gjerra nega underfullt, bursur ur okkara løyf. Og så skal jeg enda vid det sørste, og i 19. kapitlet. Og til hendene i utskriften, hetjennar er imiskar i rujtje gods. Hetjennar er imiskar i rujtje gods. Da sørste jeg ved det vers 26-28. Paulus, han er nu våren sikvande, han har flyttet ur Damaskus, og han kommer til Jerusalem, og så leser vi disse årene. Ta i ham, altså Paulus, kom til Jerusalem, røntgen har holdt seg til lærersvenner, men tar rattus ham ut. Så det tror ikke at han var lærersvenner. Men Barnabas tok seg av honom, og får vi honom til apostlene. Og han sier til ham ta, hvordan han er ser herren av vennen, og at han er i tale til hans herre, og hvordan han i Damaskus sier, vittne horester i navnet Jesus. Så Jack kan ta inn og ut til heimen i Jerusalem. I kapittel 4 fær Barnabas til navnet Trøstarsoner. Han som ser potensial i øren. Han som tårer er fær innestasjonen til ånden andre tårer. Han som tårer å trakke inn her som alle hine holder seg borster. At omfavna og lytte opp at jeg går om og sier jeg sykje hva Herren får bruke det til. Og Barnabas var med over som gjør det at Saul eller Paulus kunne komme inn og begynne sitt virksomhet i midten hinner apostlene og Jerusalem. Trøster sønner er ikke fantastisk eknevne eller tilnevne. Kan det åkara vere hvis det er slik jeg kjent åkara karakter? Kan det åkara tilnavn vere? Han var en mæver som var vid til å hjelpe en ørende gongt som er sin ringte det selv. Og så kommer vi til den neste likla verset i bøkjenen og til vers 36.
31. Sankoman hei nu fri, legg meg til, om alt Judea, Galilea og Samaria. 1:8, til slår vittnemunni i Jerusalem, Judea og Samaria. Han truste ut ur Jerusalem i kapittel 8, 4 at falskjene i Samaria og Judea kunne høre evangeliet, at han vil opp i Galilea, og han sier, sankoman hei nu fri om alt Judea, Galilea og Samaria. Og han var oppbyggt og levde i øtta herrens, og vaks vid hjelp herre andans. God hever alltid et mønster. Et utbreder sitt versk. Jeg vil spørre en spørning som jeg endte ved det. Vi så komfortabel? Jeg vet ikke hva affæret vi gjør. Vi blir så komfortabel i luften. Tve ting for å hente. Tve ting. Eller ett av fem. Antall. För herren att trusta och ut. Ett land. För han att flytta ljus och stäka. Vad vill jag vet? Han flyttar ljus och stäka i Efesus. Om vi inte vill affära vad gör det som sankoman så har vi ett lyfte från året gods att antal blåser och ut och flyter hända vittnesbörden helt några grejer sen här. Eller att trusta och ut som han gjorde vid sankoman i Jerusalem. Eller säger vi till det herre visar och nu kan det vara nästa steg att röka ännu långt ut. Jag kan inte.